Jeg heter Jon Morten Melhus. Jeg skal lede dagen her i Trondheim på landskonferansen. Men når man skal stå for en sånn forsamling, så må man se litt ordentlig ut. Jeg er litt i tvil om dette holder. Så nå tror jeg vi skal starte med å kikke litt på håret. Er det mulig å gjøre noe bedre enn dette? Jeg har funnet noen som sannsynligvis har noen gode forslag om det. Det er jo en liten jobb her, men jeg tror faktisk at jeg kan klare å gjøre et eller annet ut av det. Ja, men da er jeg spent. Skal vi gjøre det? Ja, da gjør det. Hva synes du selv da, om det håret ditt? Nå er det ganske rufsete. Nå er det på tide å både slippe det litt og jevne det litt, få det litt freshere. Og så et par som vokser litt ekstra her i øynene, kanskje? De må kanskje gjøre noe med, for ellers tror jeg barna blir veldig skremt etter hvert. For det, de ser litt skummel ut. Jeg skal ta ansvar for alt hår over her. Over der, ja. Yes. Ja, det er fint at du holder det der. You feel the rhythm and you're getting inspired. You feel the speaker pumping, people jumping higher. Give me the mic now, I'm on fire. Burn it up and burn it up, I'll make a perspire. Oil in the fryer, got me spinning like clothes in the dryer. Jeg er ikke helt ferdig med den der. Jo, men det skal være sånn. Det er liksom mye styling. Jeg tror bare hjertet meg litt gammeldags, så jeg fikk helt vant til de nye trendene. Du kommer til å bli vant med det etter hvert. Gjør nok det, altså. Nå lar det vokse på deg. Ja, da. Nettopp. Jeg tror det blir ganske fint, ja. Ganske fint. Og nå er det over til derfra og ned. Hei, hei! Ja, jeg er jo litt spent da. Jeg må ikke si at jeg sånn grugleder meg litt, men jeg håper at dette blir ganske inspirerende, og i hvert fall bedre enn dette. Ja, skummelt er det jo å legge dette her i andres hender, men det viktigste for meg er jo at din personlighet kommer fram i stylingen, så innholdet må stemme med innholdsfortegnelsen, som jeg pleier å si. Let me light your fire. Let me light your fire. Let me light your fire.